Enda flere venner? Ja! Hei! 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 Hvem er du? Jeg heter Dora. Hvem er du? Jeg heter... Ja, hva heter du da? Jeg heter Fabel. Jeg heter Fabel. Ja. Men det heter jeg. Hei, hei! Hei, hei! Hei, hei! Hei, hei! Hei, hei! Ja. Ja. Vi kan hoppe! Bang, bang, bang! Hoo, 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 hoo. Vi har ikke føtter og hender! Nei, vi ikke bare snakke! Ja. Snakker, jeg kjenner! Ja, er ikke det veldig fint da? Jo, det var veldig artig også. Ja. Oi, det er gøy å ha ben! Ja, jeg liker godt å ha ben. Ja. Hva har dere lyst til å bli med av hoppet? Ja! Så på det da. Wow. Får du en hoppe? Får du en hoppekenguru? Hey. Ja, jeg skal si det hoppes. Oi. Var det ikke en fin hopp? Ja, veldig fint hopp. Oh, yeah. Jeg elsker det. Ja. Jeg husker på slutten så bruker vi å hoppe. Jeg er sammen med Herre Lur, og jeg er sammen med Megil, så skal... Jeg var sammen med Dora. Ok, jeg kommer! Jeg kommer! Vet du hva? Nei. Se på den appelsintreet her da! Ja! Oi! Oi, se der borte! Veldig fint! Jeg kan ta tak i selv om jeg kan hoppe! Skal vi se? Så vil jeg ikke løse den. Oi! Sånn! Nei, jeg fikk det! Forsiktig med appelsintreet! Jeg skal være forsiktig! Sånn! Se på meg, jeg går! Se på meg, jeg går! Se her! Er det en appelsinbit? Ja! Men da begynner jeg å bli trøtt! Jeg er så trøtt. Skal vi si ha det bra? Da sier vi ha det da. Ha det! Ha det! Ha det! Wow! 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 Wow!